Jeg går ut fra at i samme øyeblikk som kona di så den premien, så sa hun, nå slutter du! Har med vinne den, sa hun. Akkurat, ja. Så den manuelle kan du kaste nå. Nei, hun har vel lei fra før jeg der. Ja, du har det. Men det er deilig med noe som er nytt, og jeg bare minner om at altså, ingen trær vokser inn i himmelen. Jeg bare sier det. Men det er du som bestemmer. Hvor mye har vi premie for, Ingar? Ja, nå er vi oppe i 92 000 kroner. Ja. Skal vi dundre videre, eller skal vi bare liksom redde jula og tenke at dette gikk fint? Ja, det var kanskje valg nå. Ja. Men du får ikke tenke helt til neste lørdag. Nei, nei da. Hva sier du? Jeg gjeng videre. Du gjeng videre. Så bra. Da snurrer vi ruletten. Oh. 24 er svart. Ja. Ok, Vebjørn. Vi prøver på fem kort til, og vi starter med en dame. Da gjeng vi ned. Da gjeng vi ned. Fra dame til ti. Det går strålende. Og da... Da gjeng vi ned igjen, og med gjeng fra ti til tre! Wow! Da prøver vi opp, og vi går fra tre til nei! Å, det kom en toer ved Bjørn! Ja. Moro var det uansett. Ja, det var veldig moro. Ja, det var det. Da blir det sofa og Nintendo til Gvarv. Skal vi henge på noe til han junioren som er borte, Ingar? Altså, jeg synes jo jeg har sans for rettferdighet blant barn. Ja. Hvor gammel er andre junioren? Han er 9 år. 9 år, ja. Da tror jeg vi skal prøve med fars hjelp en drone X5 UV med kamera og wifi. Nei. Til 1298 kroner. Kjempebra. Veldig bra. Takk for at du var med oss, Vebjørn. Takk for meg. Ha det bra.